God morgen. Jeg skal åpne kalenderne, og så skal jeg lage meg noe frokost. Guro kommer hjem om et par timer, og så får vi besøk av Mari og Maria. For vi skal ha en bakedag i dag, og det gleder jeg meg til. Pluss at da kan vi skal liksom bare ha på oss koselige klær, og vi skal bare ha en veldig avslappet dag. Jeg gleder meg. Det er sånne søndager jeg liker. Jeg har fått en bitte liten sånn chip på den ene fingeren, som dere ikke ser i det hele tatt. Jeg skal prøve å snu kamera. Der ser dere den. Det er bare bitte lite grann. Men det, altså, i morgen så har jeg jo hatt på meg neglelakken en uke, så jeg synes det som ikke... Nei, jeg synes den neglelakken her var bare kjempebra. Men jeg gleder meg til å teste den en gang til og sjekke ut om det på en måte er flaks den gangen her, eller om han er så bra at han kommer til å vare like lenge neste gang. Men... Kalender, egentlig. Vent. Jeg tror kanskje jeg har lyst til å vente likevel, det. Jeg tror jeg har lyst til å vente til Guro kommer hjem, så vi kan gjøre det sammen. For det er det som er morsommere. Så jeg lager meg frokost nå. Derfor så tenkte jeg det at jeg skulle sette dere ned her, og så kunne dere... Oi! Ok, nå prøvde jeg nettopp å åpne kjøleskapet feil vei. Where's your head, woman? Jeg vet ikke hva jeg har lyst på til frokost, jeg. Jeg tror kanskje i dag så tror jeg vi har tenkt til å prøve å lage sånn risbolle til middag. Litt fordi jeg vet at Mari har spurt oss om hun kan få lov til å være her når vi filmer en video en gang. For å se liksom hvordan vi gjør det og sånne ting. Så det hadde jo passet greit, for vi skal jo få filmet den risbolle-oppskriften. Jeg lurer på om jeg skal lage meg eggerøre. Close up! Nå tar jeg bare to egg, siden det bare er meg. Og så lurer jeg på nå om jeg setter på ovnen, for jeg har faktisk litt lyst til å steke meg et rundstykke som jeg kan ha egga oppå. På grunn av at jeg gikk med migrene hele dagen, så var jeg bare totalt utslått. Det var så deilig å få besøk av mamma og bare liksom sitte og slappe av, spise litt sushi, og på en måte bare ta det helt med ro. Jeg gikk og la meg så fort mamma dro. Mamma dro halv... Når er det mamma dro? Halv ti, tror jeg mamma dro. Og da hadde jeg på følelsen, for jeg så på klokka, når klokka var sånn 10:09 eller noe sånt. Jeg bare, mamma, ikke klokka mer enn 10:09. Jeg hadde på følelsen at klokka var 11. Men nei da, den var 10:09. Og så mamma dro etter at vi hadde sett på to episoder av Sherlock, og jeg skulle på en måte ønske jeg hadde holdt ut og sett mer, for jeg følte liksom at jeg nesten kastet ut mamma, men jeg var så ufattelig trøtt. Jeg har også sovet med museføtter i natt, så hvor søt er ikke jeg? Men så når mamma dro, så redigerte jeg vloggen, og så gikk jeg og la meg. Og sovna med en gang, og våkna. Jeg tror klokka var rundt 12 eller noe, nei, halv 12 eller noe sånt var den. Og våkna og bare, å nei, jeg har ikke lagt ut bloggen i dag. For liksom, vi har jo vlogmas, men vi har jo også bloggmas. Og det er jo hovedvideoene våre, men de skal jo ut på bloggen, for det er jo tross alt bloggmas. Så jeg bare, jeg må få lagt ut den før 12, og jeg bare måtte stå opp igjen, skrive blogginnlegget, legge ut det, og så bare, jeg går og legger meg igjen. Og så våkna jeg i dag, så våkna jeg klokka 9 eller noe sånt nå, men så bare... Helt ærlig trodde liksom at ja, nå er jeg utfylt liksom, det her er veldig deilig. Og så sjekket jeg telefonen min, det er alltid det første jeg gjør, er å sjekke telefonen min. Avhengig, noen som sa. Ja, jeg. La jeg den bare fra meg på nattbord igjen da, for jeg står jo ikke opp med den i hånda. Men hvem sovna? Jo, i! Så det var jo moro. Nå kommer ikke dere til å se meg, for jeg må bare ha litt paper. Guro trodde hun skulle være smart, hun skjønner, så hun har tatt av den korken. Og det var ikke sånn kjempesmart når du skal ha litt pepper i eggerøra di, sier jeg bare. Jeg bruker ikke salt eller noe sånt nå, så jeg tar alltid litt ekstra pepper. Jeg synes eggerøra er best når du bruker melk. Jeg synes ikke det blir noe, altså jeg liker det når du bruker vann nå, men jeg synes det blir bedre når du bruker melk. Men siden vi skal bake dag i dag, så trenger vi sikkert melka til... Det, så jeg tenkte jeg skal ikke bruke noe av den, pluss at jeg synes det er aller best når jeg bare bruker egg og ikke noe annen væske. Pluss at jeg elsker den lille grønne bollen. Jeg begynner ikke å steke den før jeg har
lagt inn rundstykkene, for ellers så blir den kald før jeg rekker å spise. Så mens jeg venter på at ovnen skal bli varm, så tar jeg også, skal jeg se om jeg kan få lagt ut bloggmess. Jeg har funnet ut at dere kunne holde meg med selskap mens jeg lager maten min. Det er en sånn ting, og det vil si når du er vant til å bo sammen med noen, og plutselig den personen ikke er veldig mye hjemme lenger, så merker du det også. Hvem skal man prate med? Det er derfor jeg er veldig glad for at vi vlogger, for da kan jeg prate med dere. Rundstykket mitt står i ovnen, så nå skal jeg bare steke eggerøra. Jeg har fått skrevet en hel setning til blogginnlegget som skal ut i dag, fordi jeg ble litt distrahert, fordi at alle har jo bloggmess nå. Nei, ikke bloggmess. Vlogmess! Så alle YouTubere du ser på og sånn, har jo som regel, så å si, alle har jo vlogmess av en eller annen slag, et eller annet slag. Jeg vet at Zoe tror jeg har litt sånn noala, sånn som hun hadde i fjor, og det var det samme som jeg og Guru gjør, at hun har vlogmess og vlogger hver dag, og så har hun en hovedvideo hver dag. Så det er masse å se på. Kine vlogger hver dag. Kine har sin aller første vlogmess. Hun var på Liseberg. På sånn julemarked-ting, så jeg har sett på det. Jeg må snu litt på dere, for ellers så kommer dere ikke til å se meg til slutt. Nå må jeg fjerne kaffen til Maria. Den står klar og ready, for den kommer hun til å ville ha etterpå. Der! Ja, så Kine var på Liseberg, og det var så koselig ut. Vi skulle egentlig dratt til Liseberg i dag, men på grunn av magen til Guro, så måtte vi ta bakedag i stedet, og det... Jeg synes ikke det gjør noe. Jeg skal hente lampa også, jeg tror. Det hjalp sånn cirka nothing. Men det får bare være litt mørkt. Jo, så Kine, vi skulle egentlig vært på Liseberg i dag, men på grunn av magen til Guro så tar vi en bakedag her i stedet. For det er så kjipt hvis Guro skulle fått vondt liksom når vi flyr rundt på Liseberg. Helle har vlogmess. Og hvor mye har vi ikke savnet Helle på YouTube? Jeg ble så glad når jeg så at hun hadde vlogmess. De må jeg få med. Nå har ingen av dem lagt ut i dag. Så hallo folkens, hvor er videoene? I am waiting! Neida. Og Tyra hadde lagt ut en ny video i dag. Det var ikke en vlogmess-video, men hun hadde en utrolig fin sminkelook. Jeg bare, åh, den var utrolig fin. Pluss at hun bruker den chocolate bar paletten til Too Faced. Og jeg hadde egentlig glemt hvor fin jeg synes den var. Og jeg har så lyst på den. Jeg må sjekke på rundstykket mitt. Ha! Jeg fant et bedre sted til det der det ble litt lysere. Det ser litt mindre av meg, men det går. Det her har jeg... Det trikset her har jeg lært av Gabby. Skal vi se om jeg kanskje, hvis jeg flytter dere en lenger ned, om det blir bedre. Det blir kanskje litt bedre. Av vinkel. Der står det fint. Som jeg sa, det trikset her har jeg lært av Gabby. Hun hadde, det er ikke den leiligheten hun bor nå, men i første leiligheten hun hadde i Brighton, tror jeg det var. Så hadde hun det hun kalte cabinet talks, eller jeg husker ikke hva det var for noe, for det begynner å bli en stund siden. Men da satt hun kameraet sitt i skapet, og så bare snakket hun eller ordnet og styret. Gabby også har vlogmess. Hun har ikke vlogmess hver dag, for hun har slitet en del med angst og sånne ting i det siste, så hun ville ikke på en måte si det at hun skulle ha det hver dag, men hun legger, jeg tror det er 3 ganger i uka eller et eller annet sånt. Hun skal også ha 3 hovedvideoer i uka, og Gabby er faktisk den YouTuberen jeg ser mest på, så jeg synes det var kjempefint, for hun har vært borte over en måned. Og det skjønner jeg veldig godt. Man må ta tid innimellom til å komme seg igjen hvis man sliter litt. Men jeg er veldig glad for at du er tilbake. Så har du Hobby, som er... det er en venn av henne som jeg oppdaget gjennom henne. Men han driver med musikk og sånt på YouTube. Han har vlogmess. Og har startet, i går så startet han på en sleeve-tatuering. Fy faen, han var stilig. Og han forklarte litt om hva resten skulle være da, for han har ikke tatt hele på en gang selvfølgelig. Men den tror jeg kommer til å bli kul. Pluss at de var sammen på et sånt hotell i går, og hadde sånn sleepover-greier, for jeg tror de var... Jeg vet ikke hvorfor de var på hotellet, men de var der sammen med andre, og så skulle de dele rom. Og de lå på Dorset Hotel i Shepherd's Bush. Og det var det hotellet jeg og Guro og pappa lå på i november i fjor. Og det synes jeg var litt kult.
Jeg satt og pratet på lavt, for jeg vil ikke brenne eggerøra, men dette tar jo et halvt år. Nei, det her har vi ikke tålmodighet til. Jeg har et blogginnlegg å skrive. Og så driver jeg den inne på Pure Imagination, og ikke spør meg hvorfor. Jeg har ikke hørt den sangen i dag. Jeg vet ikke hvor jeg har fått den fra. Nei, det var bedre. Nå gikk det litt kjappere. Liker dere eggerøra deres litt, sånn, litt flytende, eller skal alt på en måte være ordentlig stekt? Jeg vil helst ha mitt ordentlig stekt. Egentlig så hadde jeg tenkt å lage meg kakao, men jeg kom på det at vi skal sikkert lage kakao sammen med Maria og Mari i dag, så da lager ikke jeg meg topp til frokost nå, for da blir det liksom... Prøver jo å spare litt grann på kalorien og sånn, så da tenkte jeg at da kan jeg heller ta... Au! Varmt! Da kan jeg heller drikke kakao sammen med dem, og så kan jeg liksom ha god samvittighet for det, i stedet for å da drikke to kopper. Men da skal jeg drikke av M-koppen min som vi kjøpte i London. For noen som ikke drikker kaffe, så har jeg guru ufattelig mye kopper, jeg bare sier det. Frokosten er ferdig. Det ser veldig godt ut, og jeg er veldig sulten, så dette skal bli bra. Jeg har vært i skrevlehumør, så jeg har skrevlet en del. Gud, hadde ikke åpnet kalenderen til den i går en gang også. Nei. Det er litt strategisk, for da får jeg to sjokoladebiter i dag. Yes. Og så skal jeg komme rundt, så ikke vi åpner. Da er det Guro sin tur med bodyshop-kalenderen i dag. Jeg er så spent på de her! Jeg vet, les hva som står da. Ja. A guiltless festive indulgence. What? Hva står det at smaken? Nei, smaken. Frosted berries. Det er den norske versjonen av den her, den Cranberry Joy, som jeg er så glad i. Yay! Hvorfor all dag får vi den norske versjonen i den engelske, mener du? Ja, altså ikke den norske, men det er den versjonen vi har hatt i Norge. Vi har ikke hatt... Ok. Åh, det lukter så godt da! Hva var det for noe? Det er en softening body gel lotion. Ja, den lukter godt da. Den lukter kjempegodt. For den eneste, vi har ikke den Cranberry Joy i Norge, vi har hatt den her. Har vi hatt i Norge. Men det kan vel hende at det er den nye versjonen av Cranberry Joy, liksom. Ja, for Cranberry Joy er den gammel, hatt jeg på sikt. Ja, den her kjøpte jeg for 3 eller 4 år siden, og sånn. Nei, ikke... Jo, jeg kjøpte den romjula vi var i London. Ok. Jeg vet, jeg fant 4 i sted, men hvor... Se, det er ikke så lett. Nei, det er ikke det! Jesus! Ok. 15, 18, 5, 22, 13, 20, 9, 19, 7, 16, 8, 11, 6, 14... Her står det ikke tall, kanskje det er den? 24, 12, 10, 21, 23... 4-eren har ikke fått tall. Det er veldig søt med musfløter, forresten. Thank you. Ah! Det er Anna og Jonathan. Juhu! Hvor kult er det ikke at de har liksom... Ok, det er tegneseriefigurer, men tenk å ha fjeset på sjokolade. Ja, takk. Og så skal vi skrape. Og du har vært lurt å ta fram penger, da, altså. Ja. Det er en julenisse. Julenisse, den har vi ikke hatt før. Nei. Oi, det er den der som du kan vinne 750 000 på. Jeg tror ikke vi skal belage oss på det. Nei. Evig optimist, vet du. Ja. Og så er det Kix-kalenderen. Den er svær! Ei, what? Men... What is it? Maske? Å nei, det her er sånn maske. Altså, det er ikke det merket, altså. Jeg sier ikke at den her er sånn.
Men det her er jo de der type svarte maskene som folk har så problemer når de skal ta av seg og gjør det så vondt, vet du. Oh. Poppy sleit jo skikkelig i første vloggen til Zoella. Så sleit jo skikkelig for at det gjør så vondt å ta dem av. Så den her må Guro prøve. Guro? Det var du som fikk den, så den skal du prøve. Tygg meg her og tygg meg der. I en klypesalt. Hva lager du nå? Nå lager jeg bolle. Fia vil jo ha boller med vanillekrem inni. Okay, det var ikke bare Pia som ville ha det. Fortsett. Er det oppskriften? Det var kanskje Pia som forlangte det, men... Jeg bare, vi skal ha. Ja. Som jeg bare, skal vi se. Det er Guro som snakker om det. Og så bør vi kanskje ta litt melis på. Skal ovnen være på, eller? Ikke bare åpne og sånn, eller du må heve og det tar litt. Ja, kanskje noe, altså. Jeg kan gjøre det, da. Jeg bare gjør det. Vil du bare hjelpe til? Ja, men det er fint, da. Vanillepulver. Nei! Ok, hva skjedde? Jeg slang med litt den bakken. Den var én, så det går bra. Den ble ikke... Det ble ikke snø på gulvet. Ja, den åpnet seg. Men bare sånn, da. Kanskje sånn jeg pleier å åpne melisfotene mine, holdt jeg på å si? Ja, nei, jeg mente, altså den er ikke åpnet. Å nei, fint. For da kunne du blitt snø. Ja, det er bare, ja, det var det. Veldig imponerende deg, Guro. Ja, den var bra, den her. Den var ikke så gul som jeg hadde håpet, men... Sånn skjer. Sånn, det hadde jeg ikke tenkt å klage på litt. Du får til deg inn bedre enn det jeg gjør, i hvert fall. Bam. Er du imponert, Maria? Veldig. Nå har vi bakt mye også. Eller, vi er jo ikke ferdig med noen ting, men... Jeg liker det vi bakte, ja. Ja, jeg og Maria har bakt pufferis... Eller, vi har ikke bakt pufferis, vi har bakt pufferisboller. Sjokoladeboller, hva kaller man det? Man kaller det baking på lavt nivå. Ja. Passer oss. Jeg synes du klarer det. Ja, kom igjen, Ari. Synes du klarer deg strålende? Gud, du holder panna di i veien. Ja. Hva skjedde? Vil du ha en serien på? Du ble plutselig jævlig god på det. Ja, ja. Her opererer vi ikke med mellomting. Her er det ingenting eller mye. Må man ta egg på når du skal presse den igjen? Ja, jeg pleier å gjøre det. Jeg vet ikke hvorfor jeg... Det er for at sopa skal sette seg. Det her minner meg om sånne... Ja, jeg vet ikke, jeg har vel hatt noen ikke fullt så smarte kommentarer før. Den gangen jeg dissa smaken til René, for eksempel, det var ikke så populært. Du må tjene at jeg tok meg ikke nær av det da. Det er noen ganger at munnen går før huet. For det er noe veldig mye sånn. Ja, ja. Den der fikk jeg ikke. Nei. Jeg fortsatt ikke det. Jeg fikk det oppe, skjønner du. Ja, men jeg fikk ikke han så mye. Nå har du blitt litt smånervøs. Sånn kan det gå når jeg tar ut lussekatter av ovnen. Bra, Guro. Da går det hurra meg rundt. Rosinene detter jo av. De ble fine. De ble veldig fine. Fudgen til Guro. Jeg er veldig stolt av de her. Jeg synes jeg har gjort en fabelaktig jobb. Må blande pufferis og sjokolade. Det er baking for høyt nå. Kjempevanskelig. Vi tenker at vi er fire. Det er ikke bare noe vi tenker, Guro, vi er fire. Litt ujevnt med skitt her. Hvor er linjal? Skjelver du det? Nei. Ja. Ta den av ujevne kanten her på siden. For den her får jeg. Jeg tror det er meningen at du skal ha litt mindre biter enn det der, Guro. Ja, men gjør det nå.
Ja, det ble 40 biter, sånn som oppskriften sa. Hva var det som var oppe igjen? Kondensert melk, sukker, nei. Jo, sukker, kondensert melk, smør og vaniljestang. Relativt pent pakka inn. Vær så god, Mari. Takk. Vil du ha med noen sånne også? Ja, ja, Mari skal få med litt sånne. Du får opp her. Ja. Trenger ikke å bake til jul, du nå. Sitter nå og ser på havaristen.no for å se om vi kunne finne noe spennende. De hadde blant annet den der vaskerulldispenseren fra Jordan til 49 kroner. Det er ikke gæren pris, for den koster over 100 kroner i butikken. Se her, toalettwipes 20, kremet brokkolisuppe 8 kroner. Frysebokser 15 kroner for 4 stykker. Holy moly! Ta med sånn da. Her er det mye fint. Keramiske kniver, 98. Jeg sitter og redigerer videoer som skal ut til uka. Dette er en del av de videoene som vi filmet sammen med mamma. Når har vi filmet sammen med mamma? Torsdag? Jeg tror det var torsdag. Hvem vet. Og så er det to sånne fine derter, for jeg har bare satt bort musflettene. Men i hvert fall, jeg har fått redigert to hittil, og nå skal jeg redigere nummer tre. På torsdagen så redigerte vi jo også noen som ikke skal oppføre i januar, men vi har ikke redigert dem enda, men vi tenkte at vi skal redigere dem. Vi skal ikke laste dem opp enda, men vi skal redigere dem, sånn at de er klare til januar, så ligger vi liksom litt i forkant på januar også. Hvor bra er ikke det? Vi koser oss med den siste vloggen til Kine fra i går, mens Guro driver og tar på seg ny neglelakk. Hun skal ta på seg den her som er i det der L'Oreal-merket som jeg er så glad i, og det her er farge 664. Dette er faktisk denne er Guro sin, så det er ikke min engang, men det er en jeg ikke har da, så vi får bytte på litt. Vi får kalle den felles, er det det du mener? Da er det natta fra oss, folkens. Det har vært en utrolig koselig dag med masse baking og sånne ting. Så kollegaene til Pia får litt vaniljefudge i morgen. Mamma kan nok hende at få litt. Men det har vært veldig koselig å ha dagen sammen med Mari og Maria. Og Maria har sagt at hun vil være med i en video etter hvert. Ja, Maria skal få være med i en video etter hvert. Pia tøysa med henne og sa det at vi kunne ta baby food challenge. Men Maria var ikke helt med på den, så vi får se hva Maria blir med på. Begynner å nærme seg natta, og vi skal begge to opp i morgen. Selvfølgelig skal vi opp i morgen. Det er ingen av oss som skal sove rundt. Men jeg skal opp tidlig i morgen, mener jeg. Jeg begynner på klokka 7, så natta! Ja, så tusen takk for at dere så på i dag. Vi ses i morgen, og så får dere ha en kjempefin dag. Natta!